så gøy med bøker som virkelig engasjerer. Slik Patrick Svenssons Ålevangeliet, fortellingen om verdens mest gåtefulle fisk gjør til gangs. Forfatteren tar oss med på en reise inn I ålens interessante og gåtefulle liv som starter langt, langt, langt borte I Sargasso-havet. Og ikke minst så viser han oss hvor mange kjente og ukjente personer som opp gjennom historien, helt tilbake til Aristoteles, har engasjert seg I det store ålespørsmålet. Forfatteren gir oss et historisk riss og innom både filosofien, litteraturen, kulturhistorie og ikke minst mattradisjoner, hvor ålen står I sentrum av alt dette. Du ikke interessert I ålen? Ja, det vil du bli etter å ha lest denne boken her. En alldeles herlig leseropplevelse.